Her i Kiwi Entreprenør så jobber vi aktivt med å skape verdier i lokalsamfunnet vi selv bor i. Vi har et godt samarbeid med videregående skole og universitetet her i Alta, slik at vi kan hente god kompetanse lokalt. Når det kommer til ingeniører, så er det et begrenset antall som går ut av universitetet hvert år. Og vi konkurrerer om hodene med mange av våre entreprenørkollegaer, men også med selskaper som for eksempel Verte Landskap Arkitektur, Multikonsult, Halde Arkitekter, Rambøll, Nordkonsult og VSP. Når vår egen stab ikke har mer kapasitet, har vi av og til behov for å leie inn personell fra bemanningsbyrå. På grunn av det store behovet for faglært arbeidskraft er de i dagens situasjon veldig viktige for at vi skal kunne ta på oss den oppdragsmengden som vi gjør. For oss er Alta med den kompetansen som er i byen og de mulighetene Alta har å by på et perfekt utgangspunkt for våre ambisjoner for selskapet. Jeg tror at Alta vil være et naturlig samlingspunkt for fremtidig vekst i Troms og Finnmark de kommende årene. Det er mange aktører som har sett det her og som nå investerer tungt i Alta. Vi har selv flere spennende prosjekter på gang, både i Alta og i regionen. Kunnskapsparken Alta åpnet i 2007. Det var jo ment å skulle bli et samlingspunkt for næringslivet i nord, og det har det blitt. Og vi ser jo vi har fått kompetansebedrifter som advokater, IT-konsulenter, oppdrett, ikke minst forskning, flere aktører innenfor offentlig sektor og mye, mye mer. For å realisere et sånt stort byggeprosjekt, så trengte vi jo skikkelig fin kompetanse, og det fikk vi fra Verte Landskap Arkitektur. Og ikke minst da, en fremoverlent kommune og Orinor. Harald Nilsen var jo da særdeles viktig å få med oss. Vi var helt avhengige av å få en riktig pris på det her, og vi var avhengige av å ha en entreprenør vi kunne stole på. Fremtiden i Alta har jeg veldig stor tro på, og det er jo investert tungt i flere nye prosjekter her. Vi har jo hatt bedrifter som har vokst ut over kunnskapsparken her. De startet med ett kontor, og i dag er de vel 50 ansatte. Så all ære til dem som har klart å utvikle sin bedrift og Alta.